Klar og gå! Hei, og hjertelig velkommen til det andre teaterets aller første barnestream. Yes, vi skal prøve å lage en teaterforestilling slash TV-program. Ja, sammen med dere. Ja. Her, og alt skjer nå. Vi har ikke planlagt noen ting, så vi kommer til å finne på alt sammen underveis. Dette har vi aldri gjort før, så her må vi bare, det første vi må gjøre er kanskje å si hva vi heter. Ja, jeg heter Kristine. Og jeg heter Mats. Og der borte? Jeg heter Håvard. Ja. Og Håvard, han spiller all musikken. Han er den som passer på at det høres bra ut, det vi holder på med. Og apropos det, Kristine. Ja. Myggen din er litt langt frem, så det blir som en pusting. Ja, altså, som i at den burde være bak. Ja, lenge bak. Ok, jeg skal prøve på det. Og det første vi skal gjøre nå er liksom bare å sørge for at alt funker. For det er jo viktig at ting funker, sånn at folk hører oss og folk ser oss. Og det tror jeg at det gjør. Ja. Vi ser det. Ja, jeg ser også deg. Hæ? Vi ser deg, ja. Åja, du ser meg. Ja. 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 Ja, da, men det som er fint også er at, vi, at dere kan chatte med oss. Ja. Så hvis det er noe som ikke funker, så er det bare å si fra. Hvis det er noe dere har lyst til å fortelle oss, ja. Eller noe dere vil at vi skal gjøre, eller at noen skal, noe dere tenker på, så er det bare å skrive det inn. Og vi kommer til å stille en del spørsmål underveis også. Ja. Så da er det fint at dere skriver inn det dere har lyst til å si, og så navnet dere setter på, så vi vet hvem som har sagt det. For det er sikkert foreldrene deres sin Facebook. Ja. Eller deres egen, men det er vanskelig å si for oss. Det vi har gjort da, er at vi har laget to bokser. Den ene boksen er spørsmålsboksen vår. Vil du peke? Peke? Jeg kan peke, ja. Hva drømmer du om å bli når du blir stor? Åja, for et kjempebra spørsmål. Kanskje takk. vi kan stille det spørsmålet her på min datamaskin, sånn at alle der hjemme ser det. Men mens du gjør det, Mats, hva er det du drømmer om å bli når du blir stor? Ja, mens du noensinne skulle bli det. Jeg tror kanskje jeg kunne tenke meg å bli en kokk. Ja, ja, du er jo veldig glad i å lage mat. Ja, jeg er så glad i å lage mat, og jeg tror kanskje min store drøm er å kunne drive en sånn liten shoppe som lager mat, og det bare plass til 5 stykker som kan spise middag om gangen. Av og til så lager også Mats middag for alle som jobber på det teatret her, og da synes det at du har litt lyst til å bli kokk. Ja. Det er ikke så mange andre som får være med å lage den nei, maten. Nei, jeg blir ganske streng. Men du da, Kristine, hva har du lyst til å bli når du blir stor? Jeg drømmer egentlig om å bli møbelsnekker. Gjør du det? Ja, jeg synes det er veldig gøy å bygge. Jeg har bygd benk på min egen balkong, og nå hjelper jeg andre å bygge benker på sine balkonger. Er det sant? Ja, jeg synes det er gøy. Ja, du er jaggu... Ikke bare god å bygge ting, men du er jaggu snill også, da, som hjelper andre. Ok, men da har vi, skal vi se, da har vi fått inn noen forslag her. Ja. Her er det en som heter... som heter Mia Oline, som er 12 år. Og hun drømmer om å bli fotballproff. Åh, kult. Du, kan vi spille ut det med en gang? Ja, kan vi lage en historie på det, liksom? La oss lage en historie på det. Jeg har en drøm da om at du går bort til det lille bordet som vi har der borte. Her? Ja. Og så spiller du med alle de tingene som ligger bak deg. Kanskje du kan liksom lage et litt sånn setup og sånn. Ja. Om Mia, hva var det hun het? Mia Oline. Oline. Ja. At hun blir fotballproff. Hva som skjer når hun har blitt stor og har blitt fotballproff. Ja. Så vi kan få litt sånn intromusikk fra Håvard også. Og nå starter historien. Mia Oline blir fotballproff. Mia Oline var ute på lekeplassen. Skal vi se. Hvis jeg gjør... Nei, sånn. Mia Oline var ute på den lille gressletta utenfor huset sitt og lekte med fotballen sin. Hun drømte så innmari om å bli fotballproff, og hun sparka. Og hun sparka. Og hun hedda. Og hun gjorde alt hun kunne for å bli skikkelig god i fotball.
Og sånn holdt hun på hver eneste dag. Så kom dit sånn cirka klokken 7 om morgenen, og gikk hjem sånn cirka klokken 7 om kvelden. Sola, hun, ja, ikke sant, nå kan vi prøve dette. Hun kom dit 7 om morgenen, i det solen gikk opp. Og kom og spilte. Og så var hun der, helt til solen gikk ned igjen. Og sånn holdt hun på, hver eneste dag. Men så, en dag, så hva var det som kom, Kristine? Det kom en drage. En drage? Ja. Ok, det kom en drage. En kjempedrage, som så litt ut som en baby. Men hvis vi gjør sånn, og to sekunder her skal vi prøve å få laget en skikkelig bra drage. Dette hører med til historien. Sånn. Sånn. Dette er en skummel drage. Så en dag kom det en skummel drage. Jeg er en skummel drage. Og jeg er kommet fordi jeg har sett på deg hver eneste dag. Fra 7 om morgenen til 7 om kvelden. Og det ser så godt ut å spise deg. Og så, før Mia og Line rakk å gjøre noen ting som helst, så spiste dragen opp Mia og Line. Hun dukket opp inn i magen til dragen. Oi, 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 oi. Hva var det som skjedde nå? Og dragen fløy av gårde. Og landet et sted Mia og Line ikke var. Inne i magen satt Mia og Line. Hun visste ikke hva hun skulle gjøre. Hun var fanget inne i en dragemage. Dette hadde hun ikke forutsett da hun våknet i dag tidlig klokken 06.30 for å rekke ned til fotballplassen klokken 07.00. Hva skulle hun finne på? Så kom hun på det. Hun hadde jo øvd i så mange dager og så mange år på å sparke og hedde. Så hun fant veggen, mageveggen til dragen og sparka og hedda. Og sparka og hedda, sparka og hedda. Så mye. Hun sparka og hedda, sparka og hedda. Og sparka og hedda, og sparka og hedda. Helt til dragen kastet henne opp. Og det Mia og Line så da, var at hun hadde blitt kastet opp i Manchester Uniteds stadion. Og hun hadde mistet beina. Hun fant det. Og limte det på igjen. Og foran henne sto det et mål. Og rundt henne sto det 1 million tilskuere. Hun så på fotballen som lå foran henne. Tok det løse beinet sitt. Og kastet det opp i været. Og sparket ballen rett i mål. Og siden den dagen så har enbeina Mia og Line vært fotballproff. Hei! Ja! Hvem skulle trodd at det å være fotballproff hjelper deg så mye når du møter en drage? Ja, hvem skulle trodd at det var så mange drager som var ute for å spise barn? Hallo, hallo! Hei der! Hei. Det er meg fra Oven. Hei, Olli! Hei, Olli! God dag! Hei! Jeg har fått beskjed om at det er litt mye klang på lyden deres. Jeg prøvde å lage en illusjon om at han var inne i magen. Åh, det var det, ja! Håvard prøvde å lage en illusjon om at vi var inne i magen på dragen. Skjønner. Var det klang? Skal vi... Ja. Jeg så at det var noen flere som hadde skrevet litt. Ja! Vi kan jo si hei igjen til alle som er liksom nye. Jeg er fortsatt ikke så god på, mygg. Nei, der må den være. Der? Ja. Ok. Det er enda lenger inn. Der! Til dere som akkurat har kommet her, så er det sånn at vi forsøker å lage litt TV
Og som vi bare finner på i farta, vi har ikke planlagt noen ting. Så det er litt sånn som når dere leker, at vi bare får en idé, og så prøver vi å leke det, og gjør det beste ut av det. Ja, jeg så at det var noen, Hanna på 5 år, ja. Hadde logget seg på, det var noen som hadde lyst til å bli miljøagent og rydde på strender, så ser du hvem det var? Skal vi se, noen som hadde lyst til å... Bli miljøagent og rydde på strender? Nå, skal vi se om vi finner det. Det er så mange som skriver. Jo, her vet du. Det var Torje. Torje, så hyggelig. Det er veldig hyggelig at dere skriver inn, alle sammen. Kanskje vi skal lage en liten historie om Torje også, da, som har lyst til å bli miljøagent? Ja, det kan vi gjøre. Har du lyst til å... vi kan trekke, vi kan vise at vi har en boks til. Ja. Vi har nemlig, vi har den boksen her som vi kaller for spørsmålsboksen. Der har vi masse spørsmål. Og så har vi en boks til som vi kaller for leikeboksen. Står det navn på en del leker som vi kan gjøre med historier, og her er det en som heter Hva sa du? Oi! Og Hva sa du-leiken? Den er sånn at da spiller vi en historie, men når den andre sier Hva sa du? Da må vi endre det siste vi sa til noe som rimer på det siste vi sa. Litt vanskelig, men vi gjør vårt beste. Vi kan prøve å vise et eksempel da. Ja. Oi, se, her er det masse gress. Hva sa du? Oi, se, jeg trakk fram et S. Ja, sånn for eksempel. Ja. Og så kanskje man sier sånn, hva sa du flere ganger? Ja, men kanskje vi skal stelle oss her? Ja, det kan vi gjøre. Så kan vi vise det siste kameraet vi har også. Sånn. Ja, her kan og vi også være. Og nå er det altså om en miljøagent som rydder strender. Ja. Ja, da er det deg, Torje. Det er meg som er Torje. Ja, jeg stiller til tjeneste. Ja, hjertelig velkommen. Jeg er miljøgeneral Tore Torell. Hva sa du? Jeg er miljøgeneral Sonja Petrell. Så hyggelig, Sonja Petrell. Ja, jeg skal rydde hva du vil. Jeg vil bare ha stranda helt ren. Hva sa du? Jeg er 8 år og ganske pen. Det er du, Jagu. Du er kanskje den peneste 8-åringen jeg har sett. Tusen takk. Hva sa du? Oi, lakk. Ja, det er derfor jeg har tilkalt deg, Torje. Det er masse lakk på hele stranda. Ja. Det var noen som mistet 50 000 liter lakk utover hele stranda. Nå ser den ut som en benk. Hva sa du? Nå ser den ut som en skjenk. Ja, det er sant. Det ser ut som skjenken i huset til bestemor. Hva sa du? Jeg tror at jeg er ute og ror. Jeg vet liksom ikke om det her er... Jo, det stemmer på en prikk, det. Vi er ute i en båt, vi. Ja. La meg ro inn til stranden. Hup. Hoi, sånn. Da er vi inne på stranden. Hva sa du? Nå er jeg... Har jeg bitt meg i ganen? Nei! Au, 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 au. Går det bra med deg? Jeg må gå og finne meg et plaster. Hva sa du? Jeg er nødt til å gå. Det er noe som haster. Åja, men da bare rydder jeg alene. Sånn. Jeg bare vasker i vei. Da var jeg ferdig. Da var du ferdig. Jeg var ferdig med å vaske. Ja, det gikk bra. Det gikk veldig fort og greit. Veldig flink, Torje. Ja. Går alt bra på det tekniske og sånt? Det går bedre. Det går bedre. Så bra. Veldig hyggelig å ha med oss så mange som chatter med oss på tråden. Ja. Her vi får inn masse forslag. Så kult. Kanskje vi skal stille et nytt spørsmål? Ja, det kan vi gjøre. Skal vi se. Hvilken superkraft ville du hatt? Hvilken superkraft ville du hatt? Ja. Ja, hvis dere kan svare på det inne i tråden, så kan du jo spørre det. Hvilken superkraft ville du hatt, Kristine? Det synes jeg er skikkelig vanskelig å si, men jeg tror kanskje at hvis jeg kunne hatt hvilken som helst superkraft, så ville det vært å teleportere. For jeg er veldig, veldig glad i å reise på besøk til folk. Ja. Så hvis jeg bare kunne instantly dratt på besøk til hvem som helst overalt, så hadde det gjort meg veldig glad. Det var koselig da. Altså, hva med deg? Ja, nei, jeg tror kanskje at hvis jeg kunne gjøre noen ting, så ville jeg ha passet på at jeg kunne styre tida. Ja, sånn, oi, det er mye ansvar. Jo, men jeg har mest lyst til å kunne si sånn, frys, og så kan jeg gjøre, kan jeg liksom flytte på folk og sånn. Ja, oi. Kan jeg få lov til å gjøre det med deg? Ja. Hvis du stiller deg der. Ja. Og så altså, kan du for eksempel, hvis du nå er Kristine... Vi kan finne et yrke her da, fra noen som har foreslått. Ja. Hvis du for eksempel er en kokk, det er
Fenris, 6 år, har foreslått at han skulle ønske han kunne bli en rockekokk. Åh, jeg vil også være rockekokk. Ja, så du en rockekokk. Ja. Men hvis de sier frys, så må du fryse. Mm. Og så kan de, kan du ikke være inntil det, for det er sånne regler vi har nå. Men de kan bruke noe for å flytte på kroppen din. Ja, eller du kan bare fortelle meg hvordan du skal flytte. Ja, det kan de også gjøre. Ja. Bra. Ok. Åh, kan jeg få litt rockemusikk? Ja, jeg kommer nå. Ja, ok. Kan du fortelle litt grann om hva du skal gjøre og sånn? Ok, nå skal jeg lage verdens mest rockete tomatsuppe. Jeg har puttet opp i rockefår og rocket, som man kaller rucola på engelsk. Og nå skal jeg putte opp i raske tomater. Frys! Og så er det samme historie nå? Ja, nå er det samme historie. Men nå har du plutselig skjedd noe med kroppen din. Ja. Og når musikken starter deg. Åh! I all verden! Jeg mistet hele suppa! Utover hele gulvet! Ah. Skal jeg prøve å få det opp i suppeskåla igjen? Og jeg må putte opp i flere ingredienser. Nå er det jo nesten ingen suppe igjen. Yes, det kommer hvert øyeblikk. Oh. Ja, verden. Hånda mi sitter fast. Salaten har tatt tak i hånda mi og klarer ikke å slippe. Hei, salat, slipp meg med det første, med det samme. Jeg har ikke lyst til å bli dratt inn i salat hodet akkurat nå. Jeg klarer ikke å stoppe det. Hallo? Salathode? Vær så snill og slipp meg løs. Hallo? Det er meg. Er det du som er salathode? Ja, det er meg, salathode. Hvorfor har du... Jeg skal bare skru av musikken litt her. Jeg har invitert deg, jeg har dratt deg inn i salaten av en ganske spesiell grunn. Ja, hvilken grunn da? Det er at når du håndterer oss og kutter oss opp og kaster oss opp i suppa, ja, så er du så hardhent. Det er som om du tror vi er trommer og slår på oss og dunker og det gjør skikkelig vondt faktisk. Jeg beklager, jeg har alltid tenkt at jeg skal være litt sånn tøff og kul når jeg lager mat. Ja, jeg setter på en måte pris på det, men om det hadde gått an at akkurat med oss salater, at du kanskje var litt mer sånn, kanskje du kunne være litt mer sånn mild og snill, og så kan du være ganske hardhent mot tomatene, for det er jeg jo ikke spesielt glad i. Ok, ja, men vet du hva, salatode, hvis du slipper meg ut, så skal jeg love deg det. Ok, da slipper jeg deg ut. Takk. Wow, det er noe av det villeste jeg har opplevd. Vi ser. Salathode? Ja. Da bare puster jeg lett på deg, og så legger jeg deg opp i, og håper at du deler deg opp, og så legger jeg deg opp i suppa. Nei, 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 nei. Du må bare prøve å sette på noen annen musikk. Åja. Ok. Hva med den musikken her? Oi, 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 det var deilig. Tenk at du kan være en ballettkokk. Bare med oss. Tusen takk. Vær så god. Nå kan du gå løs på tomatene. Ok. Håvard, det må være rockmusikk. Ja, jeg skjønner. Litt mye gær her. Gå løs på tomatene. Nå kan du gå løs på tomatene. Greit. En gang til. Det var skikkelig heftig. Ok, greit. Siste gang. Hva sa du? Nå kan du gå løs på tomatene. Ok. Veldig bra. Det var litt av en rockekokk. Rockekokk. Nå fikk jeg lyst til å bli rockekokk, ja. Men man trengte på en måte... Det kunne være litt fint at man kunne ha litt forskjellig. At man kunne både være rockekokk og ballettkokk. Ja, man kan bytte på fra dag til dag, til og med. Du, vi har fått inn kjempemasse svar på
superkrefter. Ja, perfekt. Her har vi Julie på 8 år og Frøya på 7 år som ønsker seg ildkrefter. Ildkrefter? Ja, å kunne beskytte seg selv med en ildboble. Åh, perfekt. Du, kan jeg trekke en lapp herfra, og så kan vi lage en historie med det? Ja. Vi ser. Lydeffekter. Oi! Så Mats, hvis du går opp på lille liksom, sceneområdet, ja. Så skal jeg prøve å hvis, hjelpe, hvis jeg gjør sånn her, for å lage lydeffekter, Håvard. Nei, det blir ikke noen finere lyd. Nei, men da gjør jeg ikke det. Da bare gjør jeg det helt vanlig her inne i mikken. Ja. Ok, så du har akkurat ankommet et sted. Ja. Hva slags sted, Mats, tror du det kan ha skjedd en kriminalitet? Ja, kanskje det har vært et hus som har hatt et innbrudd. Hus med innbrudd. Ja. Så du kommer deg, historien starter da du går inn døra. Ok. Og så skal jeg bare lage lydeffektene til alt du gjør, så kan du snakke og sånn. Ok. Dette er huset. Det er her det har vært innbrudd. Å, oh, det er en liten vind her. Det hører jeg lett. Jeg får gå inn. Dusj, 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 dusj. Oh, kjempebra. Jeg må skru på lyset, for her inne var det mørkt. Bing. Ja, det var en bjelle. Jeg trykker på bjella, det var feil. Jeg må trykke på lysbryteren. Sånn. Da. Hva har vi her? Her ser vi mye rart. Her er det glass som er knust. Her har vi en ballong som har sprukket. Her har vi jaggu en rømme som har veltet. Det var veltet mye rømme utover. Men her, hva ser jeg her? I rømmen så er det fotspor. Det er noen som har gått i rømmen, og de går opp på loftet. Jeg må skynde meg og følge etter. Her er loftsluka. Lofttrappa. Åh, se der. Hei. En mann med bart. Ja, det er meg, mannen med bart. Jeg er innbrudenes største skurk. Det er jeg som har gjort 90% av alle innbrud i hele verden. Pang. Ah! Ei, ei, ei. Du skjøt meg, mann med bart. Du, min erkefiende, jeg har jaktet på deg i mange år, og nå har du skutt meg. Det stemmer. Jeg er rask på avtrekkeren. Jeg står ikke og bare prater, sånn som mange andre skurker gjør. Ah, blodet, det fosser ut av meg. Ikke så veldig høyt, men hvis jeg gjør sånn. Oi, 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 nå kom det mye blod. Jeg må fikse meg selv. Se her, en nål. Og så her, en tråd. Zup. Zup, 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 zup. Bling. Ah, jeg er frisk. Og nå skal du få mann med bart. Ah. Ja, det stemmer. Du har ildkrefter. Det kom jeg på nå. Det stemmer. Det stemmer. Jeg har ildkrefter. Du har laget ildvegg rundt meg. Å nei, jeg kommer der et fengsel laget av ild. Å nei, håret mitt har fyr. Håret mitt, den beste delen av mitt hele kroppen min. Jeg har det fineste håret, og nå er det borte. Det stemmer. Det er det du som sier. Det stemmer. Nå er håret ditt borte. Men se så fin og blank skalle du har fått. Du har helt skalle. Fra nå av så kommer alle til å kjenne deg igjen, mann med bart. Og skalla. Og ingen kommer til å la deg komme inn i huset deres og stjæle noen ting igjen. Åh, du har altså ødelagt yrket mitt. Greit, jeg får se om jeg finner noe annet jeg kan gjøre. Ha det! Ja! Herregud, flammeevner? Flammeevner på han der, det var ganske imponerende. Det var ganske imponerende. Du, vet du hva? Nei. Jeg vet ikke om det er en overraskelse for det, men nå er det sånn at jeg tror vi har klart oss å ringe noen som sitter hjemme. Og da lurer jeg på om vi har fått med oss Philip? Ja, hei! Hei, hei Philip! Så hyggelig at du er med oss, da! Ja. Du, hvor gammel er du, da? Ja, jeg er 8,5 år, ja. 8,5? Av skolen.
Ganske ung, ja. Ja, det lov å si. Ja, ja, men altså, hvis vi hadde vært 6 år, så hadde vi syntes du var ganske gammel. Det sant. Ja. Ja. Du, hvordan går det med det da? Du jo ikke på skolen, du der? Nei, det jo koronaviruset eller noe sånt greier. Ja, ikke sant? Og det derfor skolen stengt. Ja. Ja, det sant det. Men det som bra at da kan jo du være sammen med oss. Ja, det ganske bra det, faktisk. Ja. Eller vet du hva? Det mye bedre enn bra. Det mye bedre enn bra. Kjempebra. Ja, det kjempebra. Eller det, nei, det superbra. Superbra. Vi kan ikke drømme om noe mer. Nei, det jeg faktisk helt enig i at det superbra. Jeg lurte på om du kunne liksom vært på en måte leikekameraten vår litt grann, og hjulpet oss med å leike? Ja, selvfølgelig. Vi har jo gjort det en gang før, men det har ikke så mange sett. Nei, det stemmer. Vi har faktisk laget en podcast som man kan høre på hjemme. Og den har vi ikke fått lagt ut på internett enda, men den må vi jo legge ut sånn at folk kan høre at vi leker sammen. Ja. Ja, det synes jeg også. Ja. Men du, Philip, jeg tenkte kanskje at vi kunne starte med å trekke et av de spørsmålene. Og så kan du svare på det før vi begynner å fortelle en historie. Ja. Er det innenfor? Ja, jeg er innenfor. Innmari innenfor. Det er, det er bra. Ja, innmari. Hva er det beste du kunne fått i gave? Det beste jeg kunne fått i gave er en sånn... det er vanskelig å si, men jeg tror det er en sånn... slipestein-motor, eller sånn slipestein-greie. Det har jeg lyst til nå, for jeg har sett fetteren min ha den, og så blir de veldig fine når du, etter sånn 3 uker, og så derfor ønsker jeg meg en slipemaskin. En slipemaskin? En slipemaskin? Gjør sånne stein veldig glatte og runde. Ja, så hvis man finner en stein ute, så kan man slipe den til å bli sånn helt kule, rund og blank og fin? Ja. Ja. Det synes jeg. Altså, det for en kul ting å ønske seg. Helt enig. Kan jeg bare spørre deg, hva er det beste man kunne gi deg av, Kristine? Det beste man kunne gi til meg i gave. Altså, jeg er ekstremt glad i vafler. Sånn at hvis jeg kunne fått et vaffeljern som var sånn giga, sånn at jeg kunne liksom laget kanskje 8 vafler på en gang, det hadde vært det beste gave til meg. Fy søren. Og du da, Håvard, hva er det beste man kunne kjøpt til deg i gave? Nei, jeg er veldig glad i instrumenter da. Så en synt eller to. Ja. To synter, 8 vafler og en slipemaskin. Ja, hva med deg, og Mats? Pepsi Max, ja, det liker du også veldig godt. Hva med deg, Mats? Nei, jeg tror kanskje at hvis jeg kunne fått en det er jo en kokkekniv da, tror jeg. Og da kunne jeg kanskje brukt en sliperen og slipte kokkekniven min. Skulle du lånt den av Philip? Ja, hvis det er greit. Ja, jeg vet ikke om den, kan, om da må den være litt liten. Ja, det er sant. Ja, litt liten. Ja. Så den passer inn i... Men du, Mats, jeg lurte på en ting. Ja. Kanskje du skal lage en historie nå, hvis du tar plass på dette spillområdet her. Ja, ok. Og så, nå, Philip, hvis det er greit for deg, så kan du på en måte være regissøren til Mats, sånn at hver gang Mats kommer til et nytt sted eller en ny ting som han ikke vet akkurat hva er i historien, så kommer han til å spørre deg. Ja. Okay? Så lager den på en måte sammen. Ja, handler litt om slipemaskinen, eller? Ja, og hvis det kommer noe vaffel og kniver og instrumenter inn der, så er det også fritt vilt. Ok. Hvor skal vi starte, Philip? Jeg tror vi skal starte på et sånn helt vanlig skog. En helt vanlig skog, ja. Du er liksom på telttur og koser deg. Med en slipemaskin. Ja. Åh! Se på den steinen der da, den ble kjemperund og fin. Åh, du gode gamle slipemaskinen min. Jeg er så glad for at jeg fikk deg i gave. Sånn, da var den steinen ferdig. Så tar vi den. Oi. Det er noe inni stein. Wow! Det er en... diamant! Det er en diamant! Og det er en diamant som jeg kan se noe inni. Hva er det jeg ser inni, Philip? Et lite insekt. Det er et lite
insekt. Det et insekt fra 6 millioner år siden. Oi. Vent litt. Jeg kan prøve å... Det kom ut av diamanten. Oi, det flyr rundt meg. Hva skjer nå, Philip, med det? Ja, den skyter små edderkoppspinn. Liten edderkoppsgreier. Den skyter små edderkoppspinn på meg. Oi, oi, å nei! Den fanger meg! Oi, oi, oi! Den har fanget meg med tusenvis av bittesmå edderkoppspinn. Og nå kommer den mot meg. Hva gjør den, Philip? Den har tenkt å spise deg. Å, den skal spise meg! Se, den har egentlig en kjempestor munn. Ei, nå spiste den opp lillefingeren min. Og den spiste opp ringfingeren min. Og langefingeren. Og pekefingeren. Og tommeren. Hva skjer nå da, Philip? Så du oppdager at du finner den kniven som du kan knytte deg ut. Du finner en kniv. En kniv? Nei, hør nå! Kniven kjempesløv! Jeg klarer det ikke! Hva skal jeg gjøre? Bruk maskinen! Slipemaskinen! Eller bruk slipemaskinen! Jeg skal bare holde den insekten unna. Kniven blitt skarp! Jeg fri! Hva skal jeg gjøre? Bruk kniven til å drepe dyret! Eller angripe dyret! Hør nå! Insekter så bittelite, jeg klarer ikke å kutte det med kniven! Da har du bare en måte! Du må hente et gigastort vaffeljern, og da kan du fange det! Å, se her! Et gigastort vaffeljern! Plass til 8 vaffler! Og se her også! En synt, sånn at jeg kan lokke det insektet inn i vaffeljernet! Det flyr inn! Hva skal jeg gjøre? Det flyr inn i vaffeljernet! Hva skal jeg gjøre, Philip? Du må lukke det! Og sett på varmen! Varmen satt på, Philip! Jeg bare spiller litt synt mens det steker! Hva er det som oppe da, Philip? Oppe ligger det masse blod og masse vafler som du kan gjøre. Masse blod og masse vafler. Det beste jeg vet. Ham, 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 ham. Snipp, snapp, snute. Nei! Fy søren, Philip! Ja. Det var episk. Det var litt av en historie. Ja. Tusen takk for at du hjalp oss. Jeg gjør bare barnas jobb. Det er barnas jobb, Philip. Tusen takk for at du var med oss, Philip. Kan jeg spørre deg også rett før du går? Hva skal du gjøre nå? Jeg vet ikke. Jeg spør pappa. Ja, du spør pappa. Ja, lurt. Ha det bra, Philip. Tusen takk for at du var med. Ha det. Ha det. Og det var rett og slett alt det vi rakk i dag. Ja, det gikk jo innmari fort. Ja, det gikk veldig fort. Og det her var første gangen vi gjorde det, og jeg håper virkelig at vi får til å gjøre det igjen. Ja, det var skikkelig gøy. Ja, det koste meg ordentlig. Og tusen hjertelig takk for at dere var med. Og bare å følge med her på kanalen vår, så kommer det enda mer etter hvert. Takk for at dere skrev inn. Ja, tusen takk for at dere så på. Og ha en fortsatt god dag. Ha det bra. Ha det. Boop, boop, boop.